Så sitter rike folk og sånn, åh, se på fattige folket som løper, åh, se på fattige folket. Sitter du der sånn oppe og bygde og sånn, de burde jo heller bare sitte hjemme og ta en biff og bestilt til full pris. Jeg ikke så fan. Nei, men du også jo en del av de rike folka som sitter på bygde og bestiller på nettet. Jeg er da fankeren ikke.